Hans Roger har fått med seg gutta for å kjøpe bukse til Siggen, for at han skal få bedre dametekke. En Ola-bukse, tenker jeg. Sier du det? Ja. Så kan jeg legge det jo. En fin Ola-bukse. Ja. Eller om... Hello, we want to buy jeans. For you? Jeans for my friend. Uh-huh. Sånn. Maybe this one is 40. Too big. Too big. Oh, too big, too big. Oi, oi, oi. Under the stomach, it's not so big. Normally, yep. For you, it's 36. Sånn. Blir den fitte mannen helt. Ja. Men jeg må jo prøve den, da. Det skal du ha, Jon. Nei, jeg har ikke plass vi skal opp i. Du har på deg badebuksa enda, eller? Ja, ja. Jeg tar deg ingen sjanse. Det er i hvert fall regn, da. Det er jo desinfisert. Er buksa for stor, så er det bare å henge på navlen. Ja, det... Sånn. Der, ja. Ja, men sånn skal det være. Skal det være sånn? Ja da, det skal være litt... Det er sånn det skal være. Ja, men det... Nei, men skal henge, det skal henge litt. Ja, men det kan ikke henge det. Ja, men du har jo på den her badbuksa. What do you think? You like me also? Nei, det gjør ikke det. Jeg må om. Ja, men da kan vi kjøpe et belt også, vet du. Se når det går litt, da. Ja. Det er jo perfekt. Det var det perfekt. Ja, det er jo det. You are a very nice girl. Thank you. You think this box is okay? Yes, I think it's good. Du får høre om du kjenner noen... Any older women who is single? No. For Siggy? No, sorry. I must go out and say, hello, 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 hello. Huh?